Regjeringen innfører som kjent et forbud mot innleie fra bemanningsforetak til bygningsarbeid på byggeplasser i Oslo og Viken. Dette har skapt mye uro i byggenæringen, fordi det alltid er et behov for å leie inn arbeidskraft i perioder med mange store byggeprosjekter. Og regjeringen har varslet at forbudets virkninger skal vurderes og evalueres. Når vil den varslede evalueringen finne sted, og hva skal til for at regjeringen opphever forbudet mot innleie fra bemanningsselskaper? Statsråd Marte Mjøs Persen. Regjeringen har fremmet en lovproposisjon for Stortinget med ulike forslag til innstramminger i innleiereglene. Og I denne lovproposisjonen så varsler vi også at vi vil fastsette et forbud mot innleie til bygningsarbeid på byggeplasser i Oslo-området. Et viktig formål med forslagene det er å skape økt bruk av faste og direkte ansettelser i topartsrelasjoner, og dermed mindre bruk av innleie i trepartsrelasjoner. Forbudet har som mål å skape varige endringer i virksomhetens bemanningsmetoder, og økt bruk av faste ansettelser kan også virke positivt på blant annet organisering og rekruttering i næringen. Hvor lang tid det tar å skape varige endringer, det er usikkert. Det som imidlertid er sikkert, er viktigheten av å evaluere effekten av nye regler. Arbeids- og inkluderingsdepartementet har allerede lyst ut et FoU-prosjekt, der formålet er å følge utviklingen i forbindelse med de nye reglene, og det skal kartlegge hvilke virkninger dette får, sammenlignet med situasjonen før endringene. Evalueringen tar utgangspunkt i formålet med regelverksendringene. Dette er jo blant annet om arbeidstakere i større grad oppnår fast ansettelse i virksomhetene der det tidligere er brukt innleie, om det skjer endringer i arbeidsvilkårene for de berørte arbeidstakerne, om det skjer endringer i virksomhetenes rekrutteringsstrategier og investeringer i kompetanse, om det skjer endringer når det gjelder organisering, utbredelse av tariffavtaler og arbeidstakernes medvirkning og medbestemmelse. Resultatene fra prosjektet vil jo inngå i et arbeid med å evaluere tiltakene, og en sluttrapport skal leveres høsten 2026 med delrapporteringer underveis. Og prosjektet vil bli fulgt opp i samarbeid med partene i arbeidslivet. Molberg. Ja, jeg takker for svaret. Nå er det jo sånn at det er under 2% av arbeidsstokken i Norge som er innleid, og i byggenæringen så er det litt mer, det er rundt 7-8%. Og statsråden er jo selvfølgelig kjent med at det kom innstramninger på innleie i 2019, og dette har jo ført til en nedgang i antall innleide, og det har også ført til en økning i grunnbemanningen hos bedriftene. Dette er konklusjoner som nettopp har kommet i en rapport fra Institutt for samfunnsforskning i år. Mener statsråden det fremdeles er et presserende behov for å stramme så kraftig til som regjeringen gjør? Eller hva mener statsråden er et akseptabelt nivå på innleie? Statsråd Persen. Formålet med de nye innleiereglene er å øke bruken av faste og direkte ansettelser, og representanten viser jo her til et generelt nivå på innleie, herunder da et landsgjennomsnitt, og bruken innenfor Oslo-området, hvor det da er foreslått et forbud, er jo høyere enn dette. Men meningen med dette er å skape varige endringer i virksomhetene sine metoder. Og jeg har jo registrert i løpet av denne høsten, altså allerede før de foreslåtte endringene har trådt i kraft, så er det selskaper som har vist til forslaget og ansatt flere i fast stilling. For eksempel så er jo det flere bedrifter som har ansatt blant annet med 137 nye i en avis, direkte i bedriften, som har vært å lese i VG og VG. Og hvis forbudet mot formodning da ikke fører til de positive endringene i norsk arbeidsliv, så må jo vi vurdere hvilke endringer som må gjøres. Ja, takk, altså, på grunn av sesongvariasjoner, produksjonstopper og rekrutteringsutfordringer så benyttes jo som kjent innleie i flere ulike næringer. Og dette anerkjenner jo tydeligvis regjeringen når det nå er et forslag om unntak på høring. Disse unntakene regjeringen foreslår, det skal gjelde helsepersonell og noen grupper med ekspertkompetanse. Men hva med alle de små og mellomstore bedriftene rundt omkring i landet? Kultursektoren, arrangementsbransjen, reiselivsnæringen og egentlig hele industrien.
alle bedriftene som ikke er bundet av en tariffavtale med de aller største fagforeningene. Hvordan har egentlig regjeringen da gått frem i vurderingen av hvem som skal få unntak fra de nye innleieinnstramningene? Statsråd Persen. Regjeringen mener jo at den klare hovedregelen er at arbeidstakere bør være ansatt fast og direkte i et topartsforhold. Og det er jo bakgrunnen for hvorfor vi har foreslått disse viktige endringene. Men så er det, som representanten sier, at vi anerkjenner at her er det både sesongvariasjoner. Eplene i Hardanger plukkes på høsten, og også i fiskeriene er det sesongvariasjoner, og i verftsindustrien og mange andre bransjer. Og derfor så er det både eksplisitte unntak når det gjelder helsepersonell knyttet til liv og helse, men også generelle muligheter til å bruke innleie. Men da forutsetter det jo da at man har tariffavtale, og et av målene er jo at vi ønsker høyere organisasjonsgrad i arbeidslivet.